Du hører på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av, for og med, Oslo og Akershus Parkinsonforening. Jeg heter Selin, og ved min side så har jeg... Edgar. Hei. Hei. Hvordan går det? Du, det går veldig bra. Fordi vi jo I gang med en ny podcastrunde for høsten Med en del nye innslag Hva skal denne episoden bestå av da? Du, den består av Det første nye innslag en bra start på dagen Det noe jeg har funnet på Og så har jeg funnet på at vi skal ha litt minifakta om Parkinson Og så har vi som vanlig ukens gjest Hvem det så ukens gjest denne gangen? Denne gangen det trommevirvel Seksolog Siv Gammenes Fantastisk, det gleder jeg meg til Ja, for dette også nytt I høst At vi setter litt mer fokus på hjelpeapparatet For parkinsonistene Og så har vi de faste postene som kundgjøringer Hvor det jo faktisk nå skjer masse rundt om I lokalforeningene våre Og quizzen Og til slutt et mysjatips å ta med seg inn I neste uke. Det høres loven ut. Så skal vi gå rett på da. Da går vi rett på. Brrr, en bra start på dagen. Kaching! Og hva det? Du, det det at I dag rakk jeg innom postkontoret I Nydalen på vei hit. Og der lå det nemlig en ny trøye og ventet på meg fra noe som heter Northern Playground. Og vet du hva som står bak I nakken på den trøyen? Nei. Der står det at denne har ingen utløpsdato, for den skal vare livet ut. Og hvis det skjer noe med den, så reparerer jeg den. Eller hvis jeg selv ikke vil, så kan jeg sende den tilbake til Northern Playground, som reparerer trøyen for meg. Fantastisk. Veldig bra konsept. Men hva det som gjør at det en bra start på dagen for deg, hvis... Du nå skal si noe til de lytterne hjemme at det, hva kan du gjøre for at en bra start på dagen? Du ikke alle som har en pakke på posten. Da får de finne noe eget som som gir dem en bra start på dagen. Ideen med dette innslaget jo at hvis du får en bra start på dagen, så blir som regel, jeg vil nesten si alltid, resten av dagen også bra. Så det du... Da kan du få p-bot og du kan... regne bort uten paraply og hva, så tenker du, men det var jo en så bra start på dagen da resten av dagen også bra så det du prøver å si at for deg, og kanskje for andre så det å få en bra start på dagen det å bestille noe I posten så gjør at du kan glede deg til det kommer og så får du da en bra start på dagen for eksempel, og så får folk finne sine egne ting, altså det to skoler på dette her den ene den De som sier at nei, bare jeg våkner opp og I livet, så det en bra start på dagen I seg, og jeg alltid I godt humør. Og så det de som mer min skole, som at jeg finner noe konkret å henge det på. Det kan være at jeg gjør I stand kjøleskapsgrøt kveld I forveien, så når jeg våkner opp, så står den I kjøleskap og venter på meg. En god porsjon, velsmakende og sunn grøt. Og så det en bra start på dagen, så alltid... Ofte så programmerer jo jeg dette litt I forkant Og andre ganger så det ting som skjer rent spontant Så jeg sier at yes, dette var en bra start på dagen Men jeg vil jo trekke ut tips jeg da Av det du sier Sånn at vi kan inspirere de hjemme til ja, å Ja, jeg har sagt at da kanskje du skal tenke på det I forvei Hvis om et par måneder nå Så vi jo inne I sludd- og slapsesesongen Hvor du våkner opp og ser at Oi, det en halv meter sne ut Og jeg må måke meg vei Fra inngangsdøren og ut Men hvis du har planlagt dette på forhånd Så står det opp 10 minutter før Måker deg vei Og mens naboen står og svetter og banner Så går du Til bussen eller hva Og tenker Men jeg kan gå av gårde Og jeg fortsatt I tide på jobb Og jeg får ordnet alt jeg skal Fordi jeg var forberedt Bra Og så får du en bra start på dagen. Det tipset. Det var
kanske lite abstrakt här känner jag, men för mig så funkar det brilligt. Väldigt bra. Ska vi se på nästa post? Ja. Det tänker jag vi ska. Och nästa post heter minifakta om Parkinson. Och har du en minifakta till mig här nu, Edgar? Ja, för jag har tänkt mycket på det att cirka 98% av Norges befolkning vet inte bara om Parkinson. De har hört om det lite sån perifert eller de hade en onkel som var lite sån treg på foten eller vad. Och det är det de vet. Och så har de problem själva med att förklara när de får diagnosen, visst de får diagnosen, så är det sån hur man förklarar detta till familjen, till kollegor på jobben, till andra i nätverket. Och första tips ut, mina fakta är ju två ting faktiskt. Det ena är att detta är en kronisk sjukdom, så du blir inte frisk av den. Och det andra som är lite tristare är att den är det vi kallar degenererande, det vill säga att det går utför backe. För någon går det fort utför, för andra går det långsammare. Det som hjälper bäst på att bremsa är det som jag gör mycket av, träning. Och där har ju vi varit inom det gentatte gånger. Du har ju också varit flink till att främja vardagstrimmen. Ta trapp istället för heisen. Ta handleposene från butiken och gör tre utfall på väg mot utgångsdörren. Benytt de chanser som är i vardagen till att träna. Och lägg gärna på lite konkret träning. Vi har en god del forskjellige idrettsgrupper i Parkinson Oslo Akershus. Vi har både noen fotballgrupper, vi har boksingen ikke minst, og så har vi jo litt trening på mandags- og onsdagsklubben, hvor du er med begge steder og trener folk på grunnleggende øvelser. Og det er det som bremser. Men ellers så er dette altså en sykdom som går utfor bakke, så det er litt malplassert når folk sier at du får god bedring da. Og så sier det blir det helt sikkert ikke. Jeg klarer faktisk enda å le av det når folk sier god bedring. Fordi det er det ikke. Og det er kanskje det viktigste man skal vite om denne sykdommen. Og så er det jo sånn at de menneskene som sier god bedring, de er uopplyste, så man må egentlig bare tenke, tror jeg da, være litt røse med de tilbake, og tenke at det er ren uvitenhet de sier det. Og det er jo faktisk godt ment. Og det er godt ment. På alle måter. Men jeg som kan litt om Parkinson, det er seksolog Siv. Det er seksolog Siv, ukens gjest rett og slett. Så da kan vi ringe opp Siv og høre hva hun kan fortelle og dele med oss i dag. Det er også, som jeg sa kort, at vi i høst vil ha folk fra hjelpeapparatet, fysioterapeuter, logopeder som deg selv, ergoterapeuter med mere, som ukens gjest, som forteller hvorfor deres fagområde er viktig, og hvordan det spiller inn på en positiv måte. Og helt riktig, seksolog Siv Gammenes er første kvinne ut. Da ringer vi opp. Og da har vi fått kontakt med seksolog Siv Gammenes. Velkommen. Takk skal du ha. Og rett og slett, første spørsmål er, hva gjør en seksolog? En seksolog jobber jo først og fremst med seksuelle problemstillinger og seksuell helse. Så det er, ja, kort fortalt så prøver jeg å hjelpe folk som har seksuelle utfordringer av ulik karakter og av ulik årsak. Men så tänker jag att en stor del av målgruppen vår är ju folk 60 år plus. Det finns unga människor också som får Parkinson tidigare i livet, men den stora delen får det efter fyllt 60 år, och då är det många som säger att sexuallivet har dabbat av uansett. Ja, dessverre så er det jo mange som tenker sånn eller sier det, men det er jo egentlig ingen grunn til at det skal skje hvis man ikke
rett og slett bare ønsker at det skal opphøre. Seksualiteten er jo noe man født med og som man har med seg fra fødsel og til man dør, rett og slett. Så jeg tenker jo at i utgangspunktet, hvis man ønsker å ivareta et seksualliv, så er det egentlig ingen grunn til å droppe det, selv ikke med utfordringer som for eksempel da Parkinson vil være, for mange i hvert fall. Men når du sier at vi har seksualitet hele livet, så vil mange sagt, ja, men en mister jo potensen, da er det jo over. Mm. Altså potensen er, altså, for det første så tenker jeg at seksualitet er veldig mye mer enn erigert penis. Så det er jo også noe å tenke på, liksom, hva er egentlig sex for meg, og hva er sex for deg? Altså at man på en måte kan finne andre måter å vise eller utøve sin seksualitet på. Men det finnes jo også gode hjelpemidler for potens, hvis man får et problem med den. Og ofte så er det jo en grunn, altså i utgangspunktet så kan jo en potens vare livet ut for en mann, men så kan man da av ulike årsaker som sykdommer da få problemer med potensen på et eller annet tidspunkt. Men som sagt, det finnes da ofte hjelpemidler man kan ta i bruk. Men har du, de som henvender seg til deg, hva er det som er bestilling? Har du liksom sånn topp tre hovedbestillinger, eller er det veldig varierende? Det er veldig variert, og selv for dem som har Parkinson, som jeg har jobbet med, som er faktisk ganske mange par etter hvert, så er det forskjellige utfordringer de sliter med. Men veldig ofte så har seksualiteten på et eller annet tidspunkt blitt en utfordring for den ene eller begge i parforholdet, og så blir løsningen på en måte å bare trekke seg bort fra det, og så kommer de hit fordi at de skjønner at vi har jo ikke sex lenger, og sex er jo for mange det som limer parforholdet sammen, og hvis man da slutter å ha sex, så er liksom egentlig strengt tatt parforholdet over i deres hode. Så det er jo et, håper jeg, topp 1 er vel egentlig det at man har beveget seg bort fra hverandre. Men så kan det være utfordringer som stillinger, altså mange sliter jo i forhold til det å ikke kunne bruke sine vante stillinger, sitt vante mønster lenger, fordi at de på grunn av Parkinson har utfordringer med det. Og da er det jo liksom å finne andre måter man kan utøve sin seksualitet på og likevel få glede av det. Og så er det jo noen som har problemer i forhold til ereksjon, og da er det jo eventuelt å få hjelp med det. Hva kan på en måte være løsningen der? Ja, så jeg tenker at sånn, lystproblemet er vel egentlig sånn, og lystproblemet trenger jo ikke bety at de ikke har lyst, men de har beveget seg fra hverandre og får ikke lenger snakket sammen om sin seksualitet, og går på en måte bare litt sånn der for seg og sliter i forhold til det at det ikke er sex lenger. Nå føler jeg at dette blir litt mannsfokusert. Hvem er det som henvender seg til deg i første omgang? Er det mannen eller kvinnen i forholdet? Det var ikke meningen at det skulle bli mannsfokusert, men en kvinne har jo mindre utfordringer fordi hun er ikke avhengig av en erigert penis for å fungere seksuelt. Så derfor så vil jo en erigert problem med en potens være mer synlig og mer inngripen i seksualiteten enn om en kvinne har Parkinson. Men det kan være begge, altså det trenger ikke være den som har Parkinson som tar kontakt. Det kan være partner som tar kontakt fordi at sexlivet har blitt omtrent borte, eller at det seksuelle er en så stor utfordring at de sliter. Så, ja. Men når jeg tenker det du sier med at en trekker seg fra hverandre, at en tenker at det er over, det gjelder jo kanskje alle par, at det trenger ikke ha en sykdom. Hva er tipset ditt eller rådet ditt til at i en sånn situasjon der du plutselig slutter å være taktilt intim eller intim generelt?
Jeg tenker jo at det å snakke sammen, altså det vel standardsvaret til oss seksologer å snakke sammen. Altså fortell at du opplever det som et problem, og gjør det gjerne når du begynner å føle på problemet, og ikke vente til problemet så stort at det føles helt uoverkommelig. For det veldig mye man kan gjøre, og som jeg kan hjelpe folk med, og kanskje lettere på et tidlig tidspunkt i forløpet enn når på en måte, ting har gått helt i stå. Så, og det helt riktig som du sier, det her jo noe, det jo ikke noe man trenger å ha Parkinson for å oppleve. Det her kan jo hvem som helst oppleve, at man går inn i et parforhold, man skaper ganske fort et mønster, som man har sex på en speciell måte, man følger på en måte et skript som man lager seg helt ubevisst, men det skjer med de fleste. Og når man da kommer dit hen at enten at det her skriptet føles kjedelig, altså mønstret ikke utfordrende lenger i det hele tatt, eller man får da en sykdom som gjør at man kanskje ikke klarer å følge det her mønstret lenger, det jo da problemet begynner å vise seg. Det mange som jeg vet om som synes det litt skummelt å bestille time hos en seksolog, og det kan både være fordi at en kan ha genanse eller være skamfull i forhold til egen seksualitet, men noen ganger det bare fordi en ikke vet hvordan det hva foregår i en session, i en time. Så kan du ta oss gjennom liksom, hva gjør dere i timen hvis et par eller en enslig kommer? Ja, altså uavhengig om det et par eller en person som kommer, så starter jo første timen starter med en kartlegging. Altså der stiller masse spørsmål, jeg får personen til å fortelle om utfordringer de har, og hva den består i, hvordan de opplever det. Jeg spør gjerne hva de selv tror som er årsaken til at problemet er der, og ikke minst også kartlegge motivasjon for å gjøre noen ting. For det nytter ikke å sitte hos en seksolog hvis du egentlig ikke er motivert for å gjøre noe med problematikken. Så første time er samtale der jeg kartlegger mye. Og så vil jo eventuelt fortsettelsen være litt utifra hva årsaken er, hva behovet er, og da fortsetter jeg jo med mange, og spesielt hvis det par, så fortsetter jeg jo med samtale, med parterapi, og prøve å hjelpe dem til å komme inn i en dialog og snakke om problemet sitt, og prøve å finne løsninger i fellesskap med min hjelp da. Men jeg har jo også, det har jo ikke alle seksologer, men jeg har jo også tilbud om refleksologi, som det heter, altså soneterapi og akupunktur, som mange synes kan være avslappende og avstressende behandling, og gir også hypnose, som mange synes kan være til hjelp. Så litt sånn avhengig av det, men mange tenker jo at hvis man går til en seksolog og det handler om det seksuelle, så skal det på en måte være et eller annet seksuelt som skjer, og det er det ikke. Altså det, man prater sammen og eventuelt gir behandling på de måtene som jeg gjør da, uten at det er noe farlig som skjer på en måte. Men mange opplever det veldig vanskelig å snakke om det seksuelle, og det har jeg veldig forståelse for. Altså, sex er jo noe av det mest intime vi har, det er noe av det mest private et par har, og mye tabu belagt rundt det hele, så jeg har stor forståelse for dem som synes at det er vanskelig, men jeg opplever jo at de fleste når de først sitter her og har tort å komme hit, så, eller eventuelt på videosamtale, så er de fleste veldig letta når de har fått kommet i gang og får hjelp. Er det noe som skiller parkinsonister fra andre pasienter hos deg? Noe som gjør at de utmerker seg på en eller annen måte? Ja, både og. Altså, det er klart at Parkinson har i seg selv, litt avhengig av hvor alvorlighet og alvorlighetsgraden er av symptomer, så er jo Parkinson en sykdom som gir spesielle utfordringer i forhold til det fysiske, og kanskje også i forhold til smerter og bevegelighet og alt det her. Så det er en sykdom som
som kan gi store utfordringer I forhold til det å være seksuelt aktiv. I hvert fall på den måten man har vært før. Men samtidig så jo bare det her å få en sykdom, altså for å ha en kronisk sykdom, uavhengig av hva den jo noe som også gjør noe med kanskje med både innstillingen til det å ha sex, til det å trenge å leve ut det sexlivet. Altså det jo mange aspekter med det hele, så det ikke nødvendigvis at Parkinson eller personer med Parkinson så veldig annerledes enn for eksempel en med kreft eller en annen kronisk sykdom. Du nevnte så vidt at de som tar kontakt med deg par eller enslig, sa du. For det kanskje mange som blir overrasket når du nevner ordet enslig. Er det sånn at en enslig kan gå til seksolog? Ja, absolutt. Det kan de. Også. Jeg tenker jo at selv om du ikke har en partner, så har du gjerne et sexliv på et eller annet vis, enten bare med deg selv, eller så har du eventuelt sexliv med at du får tilfeldige partnere, eller har en fast partner du har sex med uten at man sammen. Så ja, absolutt. Man trenger ikke å være to nødvendigvis for å ha sex og for å ha problemer. Det klart at en som er vant til eller har hatt god sex med seg selv, altså onanere og så får problemer i forhold til det, så er det klart at det også skaper utfordringer. Og bare det å få vite om det finnes hjelpemidler som kan tas i bruk, er jo til god hjelp. Men skjæringspunkt er at bare den ene parten vil gå til deg og snakke, mens den andre parten ikke vil? Ja, den problemstillingen jo også til stede for mange, at den ene kommer. Og jeg tenker jo at den som føler for å få hjelp, jeg tenker jo at det viktig at den personen kommer, fordi at det jo bedre at i hvert fall den ene får hjelp, og kanskje via det klarer å hjelpe parret, enn at ingen oppsøker hjelp. Så er det mange par der jeg kun jobber med den ene, fordi at den andre av ulike årsaker ikke ønsker å komme til samtale, men at jeg allikevel får tilbakemeldingen på at mye har skjedd i parforholdet med den hjelpen som den ene får. Så jeg tenker at er man i den situasjonen at man føler at det her et problem, så er det i hvert fall viktigere at den ene går og får hjelp enn at man bare lar være fordi man ikke får med partneren sin. Ja, helt enige. Og så tenker jeg at det vi har pratet om nå har vært veldig informativt og bra. Og opplysende. Er det noe du føler du ikke har fått sagt, Siv, som du tenker viktig for om det en parkinsonist eller for meg, eller alle andre som lytter? Nei, det eneste jeg har lyst til å si er jo at altså, samleie i seg selv er ikke nødvendigvis den eneste måten å ha sex på. Det er jo det de fleste forbinder med sex, er akkurat samleie. Og det kan hende at man kommer til et punkt der det er vanskelig å få gjennomført, men jeg tenker intimiteten, å få bevart den intimiteten og nærheten i et parforhold, jeg har utrolig mye å si, og klarer man på ulike vis å få til det i parforholdet, så er det ofte mye som berget, for å si det sånn. Så jeg tenker at føler man at man har en utfordring eller et problem, så søk hjelp. Det er så mye man kan få gjort. Ja, men dette var jo, som Serilin sier, veldig informativt og bra. Vi tar med oss en liten bit fra ukens gjestintervjuene før sommeren, og det avslutningsspørsmålet som har lite med Parkinson å gjøre og lite med ditt fagområde å gjøre. Men det et vi har kjulånt av Dagsavisen, som heter «Hvem okay. du helst stå fast i heisen med?» Ok. Ja, hvem vil jeg helst stå fast i heisen med? Da tror jeg faktisk at jeg vil ha stått fast i heisen med samboeren min. Ja. Og årsaken til det? Nei, for han vet,
han vet at jeg ville holdt ut med, om heisen hadde blitt stående fast ganske lenge, så hadde vi holdt ut allikevel. Det er et veldig, veldig bra svar. Og det var et bra svar når det gjelder parforhold og det hele. Så får vi håpe at heisen ikke stopper, men skulle den gjøre det, så krysser fingre for at du der med samboeren din. Ja, takk for det. Og så sier vi tusen takk for at du deltok I dag og bidro til podcasten vår. Ja, og takk for at jeg fikk være med. Da har vi kommet til punktet kundgjøringer, og det gledelig for nå etter at det meste av restriksjoner lettet, så skjer det ting rundt om I en lang rekke lokalforeninger. Og ikke minst, Serilin, hva det som skjer fast hver mandag og hver onsdag? Nei, nå jo mandagsklubben tilbake igjen, både på Zoom, hvis, for de som ikke vil møte opp IRL, som vi sier det, in real life, på Oppsal samfunnshus. Så der det da fullt opplegg, både sosialt og med trening av Bernt fysioterapi, og meg logoped, sammen med quiz og lunsj og kos. Så mandagsklubben, for de som ønsker å delta på det, gi lyd eller bare møt opp. Det samme gjelder onsdagsklubben, nå tilbake igjen og opp og gå på Bjerke, Brobekkveien. Og der det også da, trening med fysioterapi og logopedi, og sammen med litt quiz og lunsj. Så det veldig, veldig bra. Og trenger ikke måtte møte opp, men det veldig hyggelig om du kommer. Men du kan også være med fremdeles via Zoom. Dette jo fabelagt, og dette jo, så vidt jeg skjønner, lavterskeltilbud. Det lavterskeltilbud, og det gratis. Det eneste du trenger henvisning, men det tar en når en kommer. Og så kan en også få bestilt pasienttransport for deg som ikke kommer deg ut selv. Så det helt gratis. Så det du blir kjørt fra dør til dør, faktisk. Du blir kjørt fra dør til dør. Så det tenker jeg, der liksom, altså, dørstokkmila så lav at her kommer alle over. Det jo fabelaktig. For det jo vi har ventet på, ikke minst å få kjørt I gang onsdagsklubben igjen I Oslo Nord. Og det favner et stort område. Og så det viktig å si også at selv om mandagsklubben hører inn under Oslo Syd og onsdagsklubben under Oslo Nord, så alle medlemmer I Oslo Akershus hjertelig velkommen begge steder. Så man kan altså gå to ganger I uka og delta på klubben. Helt enige. Det alle hjertelig velkomne. Ingen hindring I å komme. Og for den som litt lettere på foten, så boksingen I gang igjen I bokshallen til Oslo Bokseklubb på Jordal. Og smart nok da, ettersom mandag og onsdag tatt, så kjører man nå boksing tirsdag og torsdag. Inntil videre fra 16 til 18, det vil si Johnny kjører på litt lengre enn til klokka 6. Så det for den som sagt litt lettere på foten, så kan man delta der. Og så gjelder det å gå inn på Parkinson.no og sjekke sin lokalforening. For der skjer det, og programmet blir fortløpende oppdatert. Jeg vet at det et par av lokalforeningene som fortsatt venter med å få de siste brikkene på plass I forhold til høstprogrammet, med dato og foredragsholder og ting som skjer. Men bare gå inn på Parkinson.no, så ser du programmet der. Og en spesiell sak som kommer I regi av Fylkestyret og Forbundet så det en spesialvisning den 14. september av filmen Spring, Uje, Spring en svensk film om en artist som får Parkinson og hvordan dette arter og utarter seg og faktisk til tider ganske morsom og den ikke minst lærerik for den berører jo akkurat det punktet som mange av oss har vært igjennom nå har jeg fått diagnosen hva I alle dager gjør jeg nå? Så sett av 14. september på Vika Kino I Oslo, og følg med på Parkinson.no. Da vi kommet til quizzen. Ja. Og jeg skal stille deg spørsmål I dag, Edgar. Oi, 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 oi. Inn og utland tema. Oi.
Så då kör jag igång. Jag ska testa vad du kan om in och utland, inte in. Det ser ganska vitt. Det är det. Mongolia har har gräns mot två land. Vilka? Det trodde jag var mycket mer än två land. Jag trodde det var minst tre, så då måste jag ta bort ett. Det gränser I hvert fall till Ryssland. Riktigt. Och då tror jag att Kina må vara det andra. Helt rätt. Jag hoppas på att säga Indien också. Men det är fel det alltså. Ja, I hvert fall I forhold til det jeg har gravt fram av fakta. Men alle... Jeg traff på Kina og Russland. Du traff på Kina og Russland? Veldig bra. Og hvis det noen andre som mener at India med, så må dere nesten google selv og se om og skrive inn hvis, og sende klage hvis jeg nå har svart feil. I hvilket fylke ligger det vestligste punktet på det norske fastlandet? Det må vel være det fylke som nå heter Vestland. Helt riktig. Nå jobber du godt her. Ja. Og jeg har ikke gitt svarene til Edgar fra før. Om noen lurte. Hvorfor må det være det? Hvorfor må det være Vestland? Fordi det det som tidligere het Hordaland. Og så tenker jeg at det vestligste punktet kunne eventuelt vært I det som tidligere het Sogn og Fjordane. Men det vel det som nå inngår I Vestland, ikke det? Sogn og Fjordane og Hordaland. Ja, det var jo rett og slett sånn, hvor langt vest kan vi komme ut I havegapet på en eller annen liten øy? Og det må... Ja, det måtte rett og slett være Vestland, det. Nå skal jeg teste flaggkunnskapen din. Hvilke tre farger det I Estlands flagg? Oi, det burde jeg ha visst. Fordi? Fordi mine foreldre kommer jo fra nabolandet Latvia. Mm. Og da burde jeg vært oppsnakk på nabolandets flagg også. Jeg tipper at rødt og hvitt to. Du sa det var tre. Mm-hmm. Rødt og hvitt og grønt. Det... Blått, gult. Nå, du har nevnt tre av de, ja. Det hvitt, blått og sort I striper. Akkurat. Vannrette. Ja, nå ser jeg det faktisk. Vannrette striper. Ja. Nesten akkurat sånn som du kledd I dag. Da det siste. Hva heter Sveriges høyeste fjell, og hvor høyt dette fjellet? Oi. Nå det... Det sa du ikke I dag, men vi pleier å legge en litt tenkepause, for at den som lytter på podcasten skal vri sin egen hjerne annet enn å bare høre fasitsvaret. Men nå måtte jeg tenke. Jeg tror at det fjellet heter Kebnekaise. Riktig. Og høyden hvis jeg husker rett, så den litt lavere enn vår gallhøpigg. Riktig. Og gallepiggen 2468, så det vel Kebnekaise på 19 etter annet da. Ja, du ikke så langt unna, så du skal få for det, men det 2101 meter Oi. Over havet. Ja. Men det synes jeg var veldig bra jobba. Takk. Så da vi med vei sende for I dag, men vi har selvfølgelig et lite tips fra Musha på tampen. Det har vi. Som lytterne kanskje husker så starter vi opp før sommeren med 10 tips fra lege og forfatter Audun Myscha han har skrevet opp 10 tips til ting man bør gjøre hver dag livet ut og så har vi porsjonert ut disse over 10 forskjellige sendinger fordi det kan være litt mye å liksom gå fra 0 til 10 på samme formiddag så vi tar et og et tips hver uke Og det neste og siste post på programmet for I dag. Så da utfordrer meg deg til å ta imot dette tipset fra Musha og begynne å innføre det I din hverdag. Og hvis du misset noen før sommeren, så det jo bare å gå tilbake der hvor du finner andre podcaster og hvor du fant oss I dag. Der finner du også de tidligere episodene med de tidligere Musha-tipsene. Så det bare å, som du sier, Selin, ta utfordringen. Gjør det,
og gjør det I dag. Og sånn som jeg sier, gjør det, gjennomfør det. Takk for I dag. Takk for I dag. Da vi kommet til det ukentlige Misha-tipset, nummer 4 I rekken av 10, som hentet fra boken Ungdomskilden, og kapitlet heter egentlig 10 ting du bør gjøre hver dag. Vi tar det litt saktere og bygger opp uke for uke, så det ett tips hver uke, og så det opp til deg som hører på å lime disse sammen, til listen på 10. Jeg skal repetere underveis. Vi har vært igjennom 1. Lære noe nytt. Punkt 2. Puste skikkelig. 3. Stå på ett ben. Og denne uken vi kommet til nummer 4. Få opp pulsen I 20 sekunder hver dag. Hva tenker du på da, Audun? Det jeg tenker på at I musklerne våre, de store musklerne, så har vi 2 hovedtype fibre, det de langsomme og de raske. Du kan se det veldig lett med å se på lårene til maratonløpere og lårene til sprintere. Du ser at sprinterne har tjukke lår og maratonløperne tynne. Det at maratonløperne de aktiverer de langsomme, men sprinterne de raske. De som vi mest trua med årene selvsagt de raske. Barnet løp rundt omkring, ungdommene til dels også. Og etter hvert så blir bevegelsene langsomme. Og det blir jo satt på spissen med Parkinson. Det faktisk en av disse hovedsymptomene med Parkinson, altså bradykardi, langsomme bevegelser. Og derfor disse fibrene særlig truet ved Parkinson. Og der det en Newsit og Lucid som gjelder. Så hvis du aldri springer etter bussen mer, aldri springer rundt, I vilte lek, så vil de muskelfibrene gradvis begynne å pensjonere seg og logge av og etter hvert dø ut. Det fører med seg balansetap, dårlig motorikk, gangvansker. Og du kan motvirke det her veldig enkelt. I NTNU Trondheim har de jo vært verdensledende I utvikling intervalltrening 4x4. Men det var noen veldig late forskere fra England som lurte på hvor mye kan vi slippe unna med. Og de kom faktisk til at 20 sekunder var nedre grense. At hvis du tar 1-3 ganger, helst hver dag, men I alle fall 3 ganger I uka, og gir alt du har I 20 sekunder. Hvis du har veldig dårlig balanse, pass på at du har noe ved siden av som du kan ta deg I hvis du begynner å bli ustøvd underveis. Men det geniale at du trenger ikke ha noe pulsmål eller hastighetsmål. Du bare gir alt. Du må gi over 90% av det du har og springe på stedet. Eller du kan også springe bortover også. Men mest effektivt å springe eller eventuelt sykle. Har du en ergometersykkel eller en vanlig sykkel. Bare gi det du har I 20 sekunder minst. Og da får du faktisk den impulsen for å aktivere de her fibrene. Du får noe annet på kjøpet. Du aktiverer sirkulasjon, kondisjon, faktisk påvist bedring i flere sykdommer, som blodtrykk, hjertekar og den slags, bare ved slik enkel begrenset intervalltrening, som innenfor rekkevidde for alle som har det minste gangførhet med Parkinson. Og det viktigste alltid å ta det inn I en tidlig stadium I et daglig regime. Uten å skryte veldig når jeg går tur I marka, har jeg som regel gåstaver med meg. Og når vi kommer til en motbakke, så gir jeg på hjernet der og tenker at det naturlige å slappe av og gå rolig opp bakken. Men nå kan jeg gi på litt. Og så jeg som sagt stavene for balansens skyld. Ikke at jeg mye plaget med det, men for sikkerhets skyld så jeg stavene, og så går jeg på opp bakken. Jeg har ikke tatt tiden på om jeg da gjør det I 15 eller 20 eller 25 sekunder, men det jo et eksempel hvor man kan bruke tipset. Ja da, og jeg vil hevde at det lille valget du gjør der, mellom å lunte rolig opp bakken og gi hjerne, det kan
Det har vi ikke noen beviser på, men ut fra forskningen som foreligger, så vil jeg kunne si med stor sannsynlighet at du med det vil endre forløpet av din tarpelsen i positiv retning. Det er en lille bidrag, mange bekker små. Et eksempel til. Vi snakker jo mye om musikk I denne podcasten. Og jeg merker at når jeg går med musikk på øret og treffer den rette rytmen, det varierer jo en god del faktisk fra låt til låt, men når jeg treffer den rette, så plutselig går jeg på nesten umerkelig for meg selv, men min kone bemerker også at oi, der går det plutselig fra meg. Og igjen når jeg går med stavrjern og får riktig rytme I kroppen, så går jeg på, og da det ikke snakk om 20 sekunder, en gjennomsnittslåt varer vel mellom 3 og 4 minutter, gjør den ikke det? Ja da. Og det akkurat det jeg kunne påvise I det første prosjektet jeg hadde med Parkinson å finne rytmen, akkurat det du beskriver nå. Interessant. Det var ukens Misha-tips nummer 4. Få opp pulsen I 20 sekunder. Du har hørt på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av For og med Oslo og Akershus Parkinsonforening. Vi håper du har hygget deg og ønsker deg hjertelig på gjenhør I nye sendinger.